Han vant HamKam 2-1 etter mål av Udal og Oppsal, mens Karlsbakk skåret for AaFK. Så får vi se da hvordan denne kampen utvikler seg. En kort variant fra Kurtovic. Så det Ramsland. Det blir litt kriging, så det Moses, og så kommer avslutningen! Og så kommer også skåringen da, fra Bjarnason! Og HamKam har tatt ledelsen! Nå stiger nok selvtilliten ganske så godt for den 23 år gamle islendingen. Sånn at... Det tar litt tid før man kommer i gang her. Alle mål sjekkes jo av VAR-gjengen, så Eskås venter på klarsignal her. Så den skåringen underkjent. Hjørne sparker fra Kurtovic. Ja, det godt slått inn, og det så nært for Jon Olav Nordheim. Spiller da denne treningskampen mot Brattvåg. Da mister han ballen. Han vinner tilbake AaFK. Det er Henrik Melland som... Tolano klarer å passere Toban. Karlsbakk til Martin Ramsland som i drømmeposisjon. Velger å slå etter Kristensen. Og det en mesterlig blokkering av det. Jon Olav Nordheim. Kittolano. Så holder han seg ikke på beina der, Kurtovic. Segberg. Og så kommer Karlsbakk! Ja, det et kraftfullt forsøk. Og Markus Karlsbakk som elsker posisjonen der, hvor han kan fyre av. Skyter jo godt med begge bein, Karlsbakk. Her fikk han den på godfoten. Båringa jo også innblandet i bunnstriden. Kommer Kittolano, slår den flatt inn, plukkes opp av Frøysa. Ja, forsøker å brese i den i mål der, Frøysa. Godt slått inn, og så det godt så voksen keeperspill også. Så kommer avslutningen, og den går utenfor. Så ut som at han fikk et godt treff der, Onsrud, til Hopland. Og det ikke like elegant, for her får det en gratis mulighet. HamKam og Kirkevold! Så takker og bukker! Det deles ut gaver på Color Line! John Kittolano med en forferdelig passning tilbake. Og så det en luke tut-tut fra Kirkevold på Sten Grytebust. Det kald! Der første omgangen over. Espen Eskås blåste i sin fløyte, og det HamKam som leder. Blir det noen endringer hos dere, eller du fornøyd med hvordan det har utviklet seg? Ja, lige nu der ingen endringer, men vi har et par stykker, der ikke kan spille 90, så... Fineste dødballkvalitet her også, mot Nordheim. Så det Ramsland, og så! Så lurer man inn en scoring, og det målpål som... Virkelig har vokta nå! Pål Alexander Kirkevold! Kirkevold, det Ramsland som får en touch på den, men touch nummer to får han ikke, for der Kirkevold som får en enkel jobb med å dytte inn. Det Gammelby. Det tid med ballen her, dansken. Bjarnarsson, masse rom over motsatt for Kongstrom, men går for skuddet selv. Ja, grei C-oppskrift. Kommer igjen da. I midten denne gangen. Onsrud, ja. God skuddteknikk. For enkelt for Grytebust. Markus Karlsbakk. Til Atanga. Han gjør jo ting på egen hånd, Atanga. Prøver seg der i korthjørnet. Ja, fin bevegelse fra Mava. Så kommer Kirkevold. Og han går for skuddet der, Mava. Ja, en motspiller ut.
synes absolutt han har vært livlig. Vist mye av hva han kan by på for dette HamKam-laget. Så det kan fort bli en viktig signering for HamKam. Utgår også Gammelby. Og Amin Nouri da. Til sin første elitseriekamp siden han spilte 90 minutter mot Glimt 11. juni. Spill Lunding. Han må ta plassen til Sus HamKam. Så Nouri på høyre vingbekk. Og så kommer løpet til Kirkevold. Som prøver der å lobbe den over. Smalt godt i den taklingen der, og det kan bli veldig, veldig dyrt for Nikolai Hopland. Blir det varmt vann i dusjen for Hopland? Ja. Var den så tøft da? Farås inne i 16, ja. Så en liten åpning der. Så er det keepermat for Markus Sandberg. Han får rettvendt seg fint her, Kjærgaard. Han får gå og gå. Har med seg Nouri ut mot høyre. Han får den tilbake. Havner imot Kirkevold. Ja, det er virkelig et HamKam-lag nå som... til grytebøst. Stod i grafikken at Bjarnarsson har gått ut. Det har han ikke. Han har ballen der. Kongstrøm på Kirkevold som har gått ut for HamKam. HamKam kan forsvare seg og kontre. Her kommer Kasper Lunding. Ja! Han får til en grei avslutning der. Til Kåler også. Skjærer fint inn og bruker venstrefoten sin. Får en liten retningsforandring på veien. I boksen her. Se om han kan finne han. Ja, nesten mot Segberg. Så kommer Hammer. Ja. Ikke chill der. Ikke Frøysa. Blitt helt den sesongen som Trace Murray hoppte på. Jonas Enkerud. Tiende innopp for sesongen. Han har ikke startet den eneste kamp. Det er litt for sakte med dette Ålesund-laget. Ser ut som at de har så dårlig tid som de faktisk har. Så kommer passningen mot Moses, og den er god. Og det er faktisk det nærmeste som Ålesund har vært scoring det i den andre omgangen. Plutselig så kom en god bevegelse, og også en presis ball inn fra Trace Murray. Bak forsvarsfemmeren til HamKam. Borte Moses her. Stor mulighet da. Nå er det corner også til Ålesund, og da vokter også hjemmepublikummet. Her er Nordheim, og så blir det litt trapp og bap! Og så reddes det på strekene fra Bjarnarsson! Ja, hvilken mulighet! Bjarnarsson vil at dette skal være kamp nummer 4. Se hvordan han redder den der. Han har ikke vært over linja. Så i hvert fall ikke slik ut. Det er langt hold, om du tenker på å skyte. Men han tenker absolutt på det. Det sparker fra Lunding. Ja, Diop som kanskje der fikk kampens siste avslutning. Ålesund, det er HamKam som har kommet seg tilbake. Kristian Jonsen, for nå vet han at jobben hans har plutselig blitt enda vanskeligere enn den var før denne kampen.